Vi snakker nå med Eivind Bakke, som er leder i Bundefjord Skjærforening, som et ledd i vår presentasjon av de forskjellige skjærforeningene som er abonnenter, klubbabonnenter for seilmagasinet. Bunnefjorden er et sted som jeg husker godt fra da jeg var ung og seilte regatta i Indre Oslofjord, som er et veldig vanskelig sted å seile. Og er alltid vind fra alle mulige vindretninger. Så hvis jeg klarte å seile Bunnefjorden bra, så var det stort sett mulig å seile alle andre steder også. Og sånn er det vel fremdeles i dag, at det er varierende vindforhold. Men det er en aktiv forening. Dere har 600 medlemmer av Vels og det, og er en av de større foreningene både på landsbasis og selvfølgelig i Oslofjord-miljøet. Dere er kjent for dere smitteukeregatta, som samler en god del tur-havseilere. Og så har dere alltid vært ganske frempå med jolleseilere. Både Per Moberg og Eivind Melvir, som har jo satt store spor etter seg i norsk seiling, kommer fra Bunnefjorden og ble fostret opp gjennom miljøet i Bunnefjorden seilforening. Og i dag har du Caroline Rossmo, som er en lovende ung laserseiler, som vel ikke kommer til OL i 2021, men som, hvis hun fortsetter å satse, har gode muligheter foran seg. Kan ikke du fortelle litt om hvordan dere satser i Bunnefjorden, hva som er prioriteringene, og hvordan dere ønsker å nå de målene som dere har satt dere? Ja, på mange måter så er vi vel kanskje litt i retning Ole Brumm. Vi har sagt vi skal satse på topp, og vi skal satse mot bredde. Vi tror topp skaper bredde, og fremfor alt bredde skaper topp. Så vi ønsker å få til begge deler. Vi må ha med flest mulig. Da får vi lett for å få tak i gode trenere som kan være med å gjøre det. Og etter hvert så har dette blitt ganske selvgående på den måten at det er de gode, gode seilerne som er med som trenere i neste omgang. Så Per Moberg, som du nevner, er jo vår primus motor for lasermiljøet vårt, som er jo en kjempegjeng. Og Eivind Melby er også å se som trener hos oss fra tid til annen. Og det er ting som også bygger veldig godt. Så vi har våre egne trenere nesten fullt og helt, som er, håper jeg, har lært seilingen hos oss. Og de brenner litt for foreningen selv. Det er en positiv bit som vi nok skal ha med oss lenge fremover. Dere hadde en ganske stor utfordring i flere år med anleggene på Malmøya, og det har dere nå fått løst. Det har ordnet seg til det beste for foreningen. Det som du peker på er jo den tilgangen som vi bruker på myren på Malmøya for barn og unge. Det har vært et veldig langt mareritt, kan man godt si. Det har gått flere årsverk med frivillig arbeid med på den saken, og byråkratene i Oslo kommune og andre steder har også brukt utrolig mye tid på dette. Det er flere hundre dokumenter i denne saken. Vi er ikke i mål, men vi har kommet et godt skritt videre. Vi har fått en veldig god, positiv støtte og god forståelse for det vi har drevet med. Det er mange som har engasjert seg i at dette faktisk skal komme på plass. Men vi har ikke fått et vedtak. Vi venter nå på en byggetillatelse, som er en forutsetning for at vi faktisk får lov til å være der. Og det er den vi venter på, men i beste fall så får vi det faktisk svar på det om noen dager bare. Akkurat. Men klubbhuset deres er uberørt, så det står på fast grunn, har jeg sagt. Ja, det står på fast grunn. Henger litt utover sjøen, ikke nok, men den er på plass. Så der er alt som det skal være, absolutt. En annen gruppe som jeg kjenner til, det er det som heter Bundus, som er Oslo, gamle Oslo-seilere som har tatt frem båtene sine og som seiler en gang i uken i Bunnefjorden. Er det fremdeles et aktivt miljø? Ja, det er det. Så de holder på, det er jo en egen forening. De holder på litt bortenfor oss. Det er noen som har båt liggende inne på grunna ved bryggene våre. Men det er veldig morsomt. De er ute på tirsdagene og seiler og er aktive. Hva er de nærmeste målene for foreningen i dag? Ja, altså det overskyggende som har vært som er ikke-sportslige ting, er jo nettopp dette med myren, å få det endelig på plass. Det er det viktigste praktiske biten vår. Hvis ikke så har vi ikke et sted å håndtere satsingen for barn og unge. Så det er helt avgjørende for oss, men vi håper nå at det lander. Ellers så er det jo det å ha aktivitet i seg selv. Aktivitet for medlemmer skaper
initiativ, og det skaper interesse for oss å være med på å dra det. Så det er det aller viktigste. Så målene våre er også å ha store nok grupper, og rekruttere i alle de gruppene vi har, sånn at vi beholder gruppene på et godt nok nivå. For eksempel, hvilke jolleklasser er det dere satser på? Ja, vi har optimist, har vi jo, det er jo rekrutteringsbåten vår, som de aller fleste andre. I tillegg så er det laser som har blitt den store hos oss. Mm. Vi har også sagt at vi ønsker å satse på å teste ut båter med to stykker ombord. Men har ikke liksom fått nok engasjement hos enkeltpersoner eller etterspørsel til at vi har iverksatt det. Men det står for så vidt i strategien vår. Men per nå så er det på jollesiden så er det laser og laser i de tre ulike seilstørrelsene og optimist. Når du så har vi også, jeg kan kanskje legge til, altså vi har jo også en åpen strategi, altså vi, våre seilere må ikke bare strene hos oss. Vi har to seilere som seiler i andre klasser, og de finner da et bedre miljø ved også samarbeide med KNS, altså i VASP og 29er. Akkurat. Så 29er er kanskje den tomannsbåten som det er nærliggende å satse på, eller er det opptatt av RS Feva for eksempel? Nei, vi har ikke noe klart syn på det. Så per nå så har vi ikke nok interessenter til oss å gjøre et valg. Så det må vi skyve litt foran oss. Samarbeider dere med skolene i området for å få nye ungdommer til seiling? Ja, vi har gjort noen ting. Vi hadde blant annet en bra seanse i sommer når alle skolene måtte stenge. Da inviterte vi skolene til oss. Det var ikke alle som turte å høre det faktisk, på grunn av sikkerheten med sjøen. Men vi hadde med oss Karlsøy skole, som var med oss og fikk oppleve seiling på en skikkelig god måte. Så da var det mye blide fjes og mye engasjement i etterkant. Mm. Dette med sommerleire for foreningen er jo blitt ganske vanlig og en fin måte å både rekruttere nye medlemmer og skaffe inntekter til foreningen. Nå har ikke det vært så lett å gjøre i disse koronatidene, men forhåpentligvis så vil det lette seg litt etter hvert som året skrider frem. Men er det et område som dere ønsker å utvikle ved? Ja, altså vi gjorde et stort løft på det i fjor faktisk. Vi ventet litt med å si at vi ikke fikk det til på grunn av korona. Og når det nærmet seg, var det faktisk fullt mulig å gjøre dette innenfor de smittevernreglene som var, og med litt ekstra tiltak. Så vi hadde fire veldig gode uker i fjor med kjempestor søknadsmasse og superfornøyde foreldre. Og barn ikke minst. Så vi hadde veldig god suksess med det i fjor, faktisk bedre enn vi hatt på lenge, med enda mer fokus på seiling. Og dette igjen ga oss en kjempeboost på rekruttering etter sommerferien til optimist nybegynner. Det er vel det var veldig bra sak. Det er vel en erfaring som mange gjør seg med disse sommerleirene, at det er fin rekrutteringstilgang. Når det gjelder de større båtene som seiler da disse midtukeseilasene deres, hvordan er tilstrømmingen der? Er det, ja, mitt inntrykk i hvert fall er at det har vært ganske god og jevn oppslutning. Ja, det har det. Det har vært egentlig veldig stabilt. Vi var veldig bekymret for hvordan det skulle slå ut i år. Det vil si i fjor, altså med korona. Vi hadde omtrent det samme antall båter til start alle de 20 onsdagene vi har regatter. Vi hadde riktig nok færre ombord på grunn av de reglene som var der. Så det er for så vidt bekymringen fra det året her, at det er færre seilere som har vært på vannet. Men vi har hatt det samme antall båter. Hva vil det si? Hvor mange båter har dere hatt sånn stort sett? Ja, det er vel sånn rundt 40, hvis jeg ikke tallet eksakt, ja, men det er vel rundt 45 påmeldte, og så stiller det og 30, noen av 30. Og da seiler det etter nordlys? Ja. Du sier at det er en bekymring at det er få folk i hver båt. Nå er det jo mange som tror på fremtiden til short-handed seiling, altså tomannsseiling. Har dere en strategi på det? Ja, vi fikk jo testet ut det også i fjor sommer, og vi har egen klasse for det, hadde egen klasse for det i fjor, og vil jo se på det i år også, avhengig av hvilke regler det er, og hvor mange som faktisk melder seg på. For det må jo være et relevant antall båter i en klasse, skal det være noe særlig poeng å starte.
Ellers så får man jo da være en del av en større gruppe. Men vi tar gjerne imot shorthanded båttur. Ja. Du er leder nå i Munifors sjefforening. Hvor lenge har du vært det, og hvor lenge har du tenkt å fortsette? Ja, nei, jeg har vært leder i 4 år, vært i styret i 6 år, og har faktisk nå tenkt å overlate stafettpinnen til neste mann ved årsmøtet vårt neste uke. Ja. Er det Arne Isaksen som er nestleder i dag, som rykker opp, eller er det en annen kandidat? Ja, vi får se hva årsmøtet sier, men innstillingen er Arne Isaksen, det er helt riktig. Ja, kan det komme noen overraskelser at det er benkeforslag på noen andre? Er det så populært å være leder i Munifors sjefforening? Nei, det vil overraske meg. Det vil overraske meg veldig. Men jeg må si at valgkomiteen har kommet opp med en veldig bra gjeng. Det er også 2 andre som nå går ut av styret og tar en pause. Og det har kommet en kjempeinnstilling med også unge damer som skal være med i styret. Det kommer til å bli kjempebra. Erfarne seilere, og erfarne med ungdomsarbeidet vårt, og som trenere. Jeg ser at Arne Isaksen er jo da, for uten å være nestleder, så har han også ansvar for kommunikasjon og markedsføring. Så det betyr at han jobber kanskje med sponsorer og sånn. Har dere suksess med å få sponsorer til foreningen? Er det enkelt? Ja, det er ikke han som har hatt sponsorer ansvar, men han har jobbet med kommunikasjon. Vi har lite sponsorer. Veldig lite penger som kommer inn på den siden der, sånn. Det skulle vi gjerne fått inn mye mer. Det er et område som vi ikke har hatt kjempesuksess med. Nei. Det er vanskelig. Ja. Det er jo også det at hver enkel forening med 5, 6, 7, 800 medlemmer er jo vanskelig å tiltrekke seg større sponsorer. Det kan jo være lokale som synes det er hyggelig å støtte opp om foreninger i sitt lokalmiljø, men å få større sponsorer på landsbasis er kanskje ikke så veldig enkelt. Nei, det er nok vanskelig for oss som en forening med begrenset antall medlemmer. Men jeg tenker det er et bra miljø å kunne markedsføre ting, om det er lokale ting, eller om det er ting som er relevant for vår idrett. Tenker jeg det kunne være veldig relevant. Du sier at det er en bra gjeng som kommer til å stille til valg på neste årsmøte. Er det vanskelig å få tillitsfolk til verv i foreningen? Ikke veldig. Jeg vet det er mange som sliter mer enn det vi gjør. Så vi har vi er jo fullt og helt en dugnadsbasert forening. Det legges ned masse arbeid av mange, ikke bare styre. Og det er hyggelig når vi har felles dugnader. Nå fikk vi ikke hatt det i fjor på grunn av korona, men folk stiller opp. Og det er sjelden problem å få folk til å stille. Så det er en god situasjon i forhold til deltakelse og ønske om involvering. Og du selv da, når du trekker deg tilbake, betyr det at du skal seile mer, eller har du tenkt å påta deg andre oppgaver i foreningen, eller anser du deg ferdig? Ja, jeg skal seile i hvert fall like mye. Så det skal jeg ikke slippe, men jeg skal også fortsette med noen av de sakene som vi har brent litt for. Jeg skal også være med i den saken i forhold til å få myren helt på plass. Jeg slipper ikke den helt enda. Og kommer til å være aktiv litt mer mot det sportslige i forhold til kjølbåtbiten på regattakomiteen vår der. Så jeg er vel utgangspunktet, og så får vi se. Da blir det litt friår da, kanskje. Og så får vi se hva vi gjør etter hvert. Hvor viktig er seilmagasinet for klubbens medlemmer? Seilmagasinet er en bra kanal for oss å kommunisere til medlemmene våre. Fordi det nettopp kommer på døra, det kommer hjem til alle sammen. Og vi vises også blant de andre i seilmiljøet. Men fremfor alt at vi kommuniserer til våre egne medlemmer er et viktig bidrag som vi får fra seilmagasinet. Ønsker du at seilmagasinet skal ha en tettere dialog med foreningen og kanskje være med selv og utvikle stoff til sidene, eller bidra på annen måte i foreningen? Det er sikkert flere ting vi kunne gjort mer sammen. Jeg har ikke noe klart i hodet mitt som jeg kan legge frem nå, men tett samarbeid, det gir alltid noen frukter. Så jeg ville bare ønske det velkommen.
Veldig fint. Det hyggelig. Vi tar imot det med stor glede, og vi ønsker et tettere samarbeid med Bundet for selvforening, og så får vi håpe at det kan være til glede for begge to. Så da sier jeg takk for praten til deg, og lykke til med det nye styret, og at du får seilt og hygget deg i tiden som kommer. Ja, det skal jeg. Takk for det. Fint det.